Håndalsnytt. Jeg håndte på å glemme Håndalsnytt. Skal vi se hva det... Nei, jeg ser jo ikke, vet du. Glemte brillene nå igjen. Skal vi se. Der ja. Da blir det Håndalsnytt i heimen. Kan du som innbøller i Horningdal krefte eller avkrefte at det nå vært å lage et TV-program i og om Horningdal kommune? Jeg kan nå krefte at to personer vil ta seg inn i Håndala for å lage et såkalt underholdningsprogram for fjernsjåere. Hvor omfattende vil denne produksjonen bli for oss innvandringer her i kommunen? Det er vanskelig å se på om på det nåværende tidspunktet, herre reporter, men etter et par kalkulasjoner har det kommet frem til at de ikke har de store ressursene utenom et valgsamt pågangsmot. Innbyggerne vil kanskje se deg et par ganger ute i opptak. Utenom det så vil jeg forholde seg ganske rolig. Ingen grunn for oss innbyggere å flykte til bomberommet vi har stående klare i tilfelle noe uforutsigbart fra østen skulle forekomme. Jeg vil påstå at innbyggerne våre vil være like trygge som før. Takk til deg, innbygger. Takk til deg, herre reporter. Ja, fjernsyn, Honda, fjernsyn.